Svein Ivar Romstad heter jeg da. Jeg er straks 34 år. Drifta på gården. Og så driver både mora og faren min hjemgården her som vi er nå, med gris og korn. Og jeg og kona har kjøpt nabogården, hvor det er også gris og korn. Nå har vi sådd forholdsvis mye høstveite. Vi driver totalt 750 mål, og ble sådd 280 mål høstveite. Så blir det litt interessant å se hvor mye av det vi beholder, men mye av det er helt klart bra. Og vi har en god del frø, tapteifrø også, så er ikke all verden vi har av 300 mål kanskje, med litt omsåing, så er det vårene, og så blir det jo nå så fort det blir kjørbart, og så får gjødsla 40 runder på denne høstveiten. Vi har såpass mye grisemøkk både i denne sesongen og tidligere sesonger, som ligger i jorda med PAL og KAL-verdier på mellom 15 og 25, typisk. Sånn at vi gjødsler aldri noe annet enn rein nitrogengjødsel, og da er det 27-00 vi har pleid. Jeg tror vi kommer stort sett til å legge oss på 10 kilo. Så har vi et jorde her hvor plantene er forholdsvis mye bedre. Hvor jeg har ikke telt over helt, men der tenker jeg kommer til å heller gå ned på 7 kilo. For å holde noe litt i sjakk da, med tanke på antall skudd. Jeg kommer ikke til å kjøre med noe annet enn GPS-utstyr for å få seksjonsstyring og sånt, for å få det jevnt. Nå til grunngjørslinga. Det er såpass lurvete med variert overvintring og sånn, at jeg tror ikke det er så mye å hente på noe annet uansett. Første runden, men videre så kommer vi til å fortsette med AtFarm, som vi prøvde så vidt i fjor, og det har jeg absolutt trua på. Den ser veldig godt, både sånn visuelt i appen, og den fungerer veldig godt når jeg får koblet det på sprayeren også. Har du tenkt å legge ut noen nullruter og maksruter i åkeren nå, eller? Ja da, vi har planer om det. Det er nullruter er jo uansett kjekt, det har jeg prøvd tidligere også. Men i år så har jeg også tenkt å legge ut en egen rute for nullruter med husdyrgjørsel. For å få liksom danne meg et lite bilde av hvordan den virker inn. For det er jo ganske varierende egentlig, og du kan regne med hvor mye det virker og når det virker. Og så får vi jo kanskje prøvd en N-tester i tillegg da, for å justere oss inn. Da gleder vi oss til å følge deg utover i sesongen. Ja, men det er bra. Det blir spennende.